Ja, hallo amigos, god morgen venner. Det blitt 18. januar, lørdag. Og hva jeg gjør oppe så tidlig på lørdag, det kan du riktig lure på. Det ble ingen karaoke i går, det ble ikke en uteliv i det hele tatt. Jeg kom hjem sånn i 11-tiden. Og hadde vel egentlig tenkt å bare snu i døren og dra ut og synge karaoke. Men da begynte det å regne noe kraftig. Så vi holdt oss hjemme. Det var for så vidt greit også, for at jeg fikk tatt en telefon til en kamerat i Stavanger. Det var en veldig hyggelig samtale. Det var til nesten en time. Det er jo ikke så vanlig. Det pleier jo å være sånn korte webchatter det går i dag. Så litt lange telefonsamtaler, det er kjekt av og til, ja. Ja, hvor været er fremdeles grått og trist, så vet jeg ikke hva vi finner på i dag. Parker sa han hadde kunne tenkt seg å komme innom og være med oss og hjelpe litt med. Man må fikse noe på TV-antennen her, vi får ja, litt problemer med TV-mottaket. Så det er vel ikke umulig at han gjør, men vet ikke om det går an å gjøre det i det sure og triste været, så er jeg nå. Skal han tross alt opp på taket for å fikse det der, antar jeg, så. Men for å se. Vi skal nok ha en fin dag for det, altså. Hvis været svikter oss totalt, sånn at det ikke kan gå ut, så har vi jo så utrolig mye filmer. Du vet, i Spania så er det ikke noen sånn. Det er det lov å laste ned. Altså, her i Spania er det faktisk lov å laste ned filmer fra nettet. I motsetning til i Norge, hvor det ikke er vel noen sånn klar lov som sier at det er lov, så er det lov i Spania. Altså Guardia Civil har sagt at det er ingen sak for de. Helt offisielt har de sagt det. Så det betyr jo at det er lov når det ikke er noe sak for Guardia Civil. Hvis du lurer på hva slags bilde jeg har bak meg, eller noen som har lurt på det, så er det altså et bilde av Merida i romersk tid for 2000 år siden. Jeg vet ikke, det er sikkert ikke mulig å få noen skikkelig bilder av det her. Nå kan ikke jeg engang se skjermen på telefonen, men jeg ser at det i hvert fall ikke blir godt. Men vi bor i hvert fall omtrent her, hvis du kan se noe. Jeg kanskje skal forsøke å lage en liten blogg ut av det kartet der, med litt bedre lysforhold og ikke nødvendigvis med mobiltelefon. Ja, jeg kan jo ta så slutte med å vise vær ut vinduet også, da. Sånt. Det er ikke akkurat mye å skrøyte av. Våd asfalt. Nå ser du 10,5 grader. I og for seg ikke så verst så tidlig på morgenen. Men det regnet, det er ikke så bra. Vi snakkes. Vi skal nok finne på mye kjekt å gjøre for det om været svikter oss.